Jeg skal lese også ifra en salme, nemlig salme 8. Og der er det en veldig sterk salme. Og det er spesielt én ting i den salmen som jeg skal si noe om. Jeg vil også anbefale deg å få tak i CD-ene fra de to forrige møtene. Tror det var noe spesielt over de budskapene Gud ga meg. I det ene så talte jeg om paradiset, den tredje himmel. Og den andre torsdagen talte jeg om vil vi kjenne hverandre igjen i himmelen. Jeg tror ikke det blir talt så veldig ofte om. Og vil du ha noe i adventstiden, så bør du sikre deg det. Og hvis det blir for få, så kan vi bare skaffe flere. Men jeg skal lese ifra salme 8, og ifra det første verset i Jesu navn. Herre vår Gud, hvor herlig ditt navn er over hele jorden, du som har utbredt din prakt på himmelen. Av småbarns og spedbarns munn har du reist deg et vern mot dine fiender, for å stanse hver motstander som vil ta hevn. Når jeg ser din himmel, et verk av dine fingrer, månen og stjernene som du har satt der, hva er da et menneske, siden du kommer det i hu? Et menneskebarn, siden du tar deg av det. Og de neste versene er jo et svar på det spørsmålet. Men det var spesielt dette. Hva er da et menneske siden du kommer det i hu? Og jeg skal si litt om det. Herren tenker på deg. Herren tenker på deg. Når David så opp mot stjernehimmelen, som Herren hadde skapt, som er da den første himmel, er lufthimmelen, den andre himmel er stjernehimmelen, og den tredje himmel er paradiset, Guds himmel. Så det er tre himler. Og når David så opp mot stjernehimmelen som Herren hadde skapt, så følte han seg så liten og ubetydelig. Og han tenkte på Guds storhet. Jeg tror han tenkte også på tidens uendelighet. Mange generasjoner som hadde levd og var døde, og nå hadde han sin gang i en generasjon som lever. Og det som ble mektig og stort for ham, det var dette: universets Herre tenkte på han. Kom han i hu? I den svenske bibelen står det: hva er da en menneske at du tenker på henne? Og det her er en dyrebar sannhet, ikke minst for de som er Guds barn. Men det er jo ikke sånn at Gud tenker bare på de som er hans barn. Han har også en veldig omsorg for de som skal bli frelst. Så Gud tenker på menneskene mer enn menneskene tenker på Gud. For meg er det her en veldig rikdom. Det står i en sang: høyt fra det himmelske høye, vennlig et blikk på deg ser. I 2. krønikebok 16 står det et mektig ord. Det står: for Herrens øyne farer over hele jorden, så han med sin makt kan hjelpe dem som helhjertet holder seg til ham. Vi vet at i verdensrommet så finnes det en hel masse satellitter. Og noen av de mest avanserte, de kan faktisk zoome inn på detaljer på jordoverflaten.
De kan til og med se hus, og de kan se biler. Så avanserte er de. Men vi har en Herre som er i sin høye himmel, og som kan ha øyekontakt og blikkontakt med hvert eneste individ på jorden. Og det er noe som heter altså Herrens øyne. Skjønner, vi har en Gud som har sanser. Han har øyne som ser, og han har ører som hører. Og han har en munn som kan tale. Han har et hjerte som banker. Noen ganger så tenker vi oss Gud som noe veldig abstrakt, men Gud er veldig konkret. Gud har hender. Gud har føtter. Gud har en skikkelse. Og derfor så taler Bibelen om at vi, når vi får oppleve dette under at våre skrøpelige fornedrelseslegemer blir forvandlet til herlighetslegemer som det Kristus hadde fått i oppstandelsen, så skal vi også kunne se Gud. Det kan vi ikke gjøre. Vi kan ikke se Gud i det legeme vi har nå. Men en dag så skal vi få se Gud. Vi skal få se den oppstandende Jesus. Men her står det: Herrens øyne farer over hele jorden, så han med sin makt kan hjelpe dem som helhjertet holder seg til ham. Og det er veldig mange ord som taler akkurat om det, som vitner om det, at Herren tenker på oss. Og jeg synes dette uttrykket også, kommer oss i hu, er et veldig herlig uttrykk. Nå er det jo sånn at Gud, han husker på oss og tenker på oss, har omsorg for oss, men så er det også noe herlig med Gud, og det er at han kan glemme. Så i Hebreerbrevet, det 10. kapittel, så står det i vers 17: «Og deres synder og all deres urett vil jeg ikke minnes mer, eller vil jeg ikke mer komme i hu.» Vi tenker som så at Gud er først og fremst opptatt med å holde regnskap med våre synder. Men på grunn av Jesus så har nå noe skjedd. Så Gud er egentlig ikke først og fremst opptatt med dine og mine synder. Deres synder og all deres urett vil jeg ikke minnes mer. Det er hva Jesus har tilveiebrakt for meg. Og en annen sanger, han sier: «Gud glemmer min synd der ved Golgata høy. Han glemmer min synd, men erindrer meg.» Vi har noen sterke eksempler på det her i Bibelen, hvor Gud hadde en sånn fortrolig kontakt med mennesker, tenkte på dem. Vi har blant annet det som er tilfelle med Abraham. For Abraham hadde et helt spesielt vennskap med Gud. Han ble kalt Guds venn. En som senere trådte fram hadde noe av det samme forholdet, nemlig Moses. Og det som var med Moses, det var at Gud kunne tale til han ansikt til ansikt. De to kunne være på tomannshånd og tale sammen. Og ved en anledning i 40 døgn var han der i nærkontakt med Gud. Men i 1. Mosebok, det 18. og 19. kapittel, så leser vi om dommen over byene Sodoma og Gomorra. Og det er ganske aktuelt, fordi at disse byene og dommen over dem er ifølge Guds ord et forbilde på hvordan også Gud kommer til å dømme synden i den trengselstid som kommer når menigheten er hentet hjem til himmelen. Så egentlig er Sodoma, Gomorra og dommen over dem en advarsel fra Gud når det gjelder synd.
og ikke minst den synd som preget disse byene. Og Gud hadde hørt så mye om det som foregikk i Sodoma og Gomorra, at han bestemte seg for å undersøke saken nærmere. Og da sendte han engler for å undersøke om det var slik som han hadde hørt at det var. Og det var tre menn, det var to engler, og så var det Herren som var med dem. Og før de da skulle dra til Sodoma og Gomorra og få konstatert at det var så ille, og også dømme disse byene. Og det er jo spesielt, vet du, for blant annet grunnen til at Dødehavet er som det er. Det har jo med den dommen som kom over Sodoma og Gomorra. Og den svovelen, den finnes fortsatt der. Så du vet, noen har jo et rart ord på predikanter som taler litt om Guds dom og den evige fortapelse, og vi blir kalt for svovelpredikanter. Men du skjønner, det med svovel er mye mer virkelig enn man kanskje liker å tenke på. Fordi at de er der fortsatt, dommen over disse byene som Gud utsletta, det er et vitnesbyrd om Guds dom også, som vil komme i fremtiden. Vannflommen, syndefloden, kommer ikke til å gjenta seg, men Guds doms ild vil komme. Og jeg er veldig glad for at ikke jeg skal være her når det skjer. Men i første Mosebok så står det at når Gud bestemte seg for å dra dit, disse to englene og Herren selv, så står det at Herren, han bestemte seg for at jeg kan ikke la være å informere Abraham om det jeg nå skal gjøre. For blant annet så var Abrahams brorsønn Lot der. Og derfor så ville ikke Gud holde det skjult for Abraham hva han tenkte. Så Gud delte sine tanker med Abraham. Han fikk besøk ifra himmelen før dommen rammet disse byene. Og jeg tror at Gud også, før det kommer dom over denne verden, vil han på en særlig måte gjeste sitt folk. Det vil komme en dom over den ugudelige verden. Men jeg tror Herren vil la sin ånd være virksom i sin menighet, sånn at vi kan gjøre noe av det samme som Abraham gjorde. Når den profetiske ånd er virksom, da vil vi kunne tyde tidens tegn. Og når himmelen besøker oss, så vil den profetiske ånd være i virksomhet som den var for Abraham. Og hva gjorde Abraham da? Gikk i forbønn. Du skjønner, vi er ikke kalt til å utbasunere en dom over verden. Men vi er kalt til, når vi vet at den dommen vil komme, så er vi kalt til å gå i forbønn. Og det står om Abraham at han trådte nærmere Herren. Og det er hva som skjer når himmelen besøker oss. Vi trår nærmere Herren. Og Gud vil at vi skal være salt i forråtnelsen. Gud vil ikke at vi skal gjøre som Lot, leve så nære verden som mulig. For Lot, han befant seg i et grenseland, og han var i stor fare. Og vi ser konsekvensene for hans familie. Og han måtte faktisk ha Abraham som forbeder for å bli berget. Og derfor så trådte Abraham nærmere Gud. Men det var ikke med tanke på seg selv at han trådte nærmere Gud, men det var med tanke på byene. Du vet, i dag så er det mange bekymret for vår sikkerhet, og det har vi grunn til å være, men jeg kan si det at bønnefolket, det er vårt folks sterkeste vern. Bibeltroende, åndsfylte kristne som ber,
har alltid vært djevelens største problem, og vil også være det i de siste dager. Og jeg tror det som spesielt opptok Abraham, det var Lot. Og han gikk i forbønn. Abraham og Lot hadde jo vært sammen på den rette vei, men Lot, han valgte å trekke seg så nære verden som mulig. Og Abraham opplevde at Gud ledet ham en helt annen vei. Han hadde ingen dragelse mot Sodoma og Gomorra. Faktisk også når han befridde de fangene som var tatt der, og disse kongene tilbød ham å få gods og så videre, så sier Abraham, jeg vil ikke ha en skorem ifra dere. For dere skal ikke kunne si at dere har gjort Abraham rik. Men han ga tiende til Melkisedek, som er et bilde på Jesus, av alt, og han opplevde også at Herren ga ham en hilsen etterpå. Abraham, din lønn skal være meget stor. Han takket nei til disse verslige kongers tilbud, for Gud hadde et mye bedre for han. Og selv om ikke Abraham nevnte Lot ved navn, så visste Herren om den byrden som tynga Abrahams hjerte. Og faktisk så er det sånn at Herren tenkte på Abraham og frelste Lot. La meg lese hva det står. I 1. Mosebok 19 og vers 29 så står det, slik gikk det til at Gud kom Abraham i hu da han ødela byene på sletten. Han førte Lot midt ut av ødeleggelsen som han sendte over de byene Lot hadde bodd i. Så faktisk så var det Abraham som var med å berge Lot ifra den dommen. Han gikk i forbønn til Gud, og du vet hvordan Abraham ba. Han gikk jo stadig nærmere, og han ba antallet ned, så det skulle være minimalt med rettferdige for at Gud skulle spare byene, men det var det ikke, derfor kom dommen. Men Herren tenkte på Abraham og frelste Lot. I denne tid er det veldig aktuelt for oss som er knyttet til mennesker med blodets bånd at vi ber for dem. Hvordan skal det gå med dem? Jeg tror at den som trer nærmere Gud og går i forbønn, vil oppleve at Herren vil tenke på oss, og så vil han frelse våre nærmeste. Det skjedde med Abraham, og det reddet Lot. Det var ingen redning for hans hustru, hun var forknyttet til disse verslige byene. Hans svigersønner, de trodde bare at han spøkte med dem. Så det var Lot og døtrene som ble reddet, ikke fler. Men jeg tror Herren, han kan gjøre det sånn at hele vår familie blir berget og reddet for evigheten, om vi går i inderlig forbønn for dem i tro til Herren. Vi ser også et annet sterkt eksempel fra Det gamle testamentet, nemlig Josef. Og det står et ord som viser, altså Josef, i likhet med Abrahams sønn Isak, så er jo Isak et bilde på Jesus, og Abraham et bilde på Gud, og Moria berg et bilde på Golgata. Og vi finner det samme med Josef. Han er et tydelig bilde på Jesus. Og i 1. Mosebok 50, når Josef møter igjen brødrene sine og gir seg til kjenne, så forklarer han noe for dem, og som gjorde at jeg tror Josef, han ble ikke bitter, men Gud var med ham, holdt han i livet, bevarte han, ledet han holdt seg til Herren. Og så sier han i 1. Mosebok 50, vers 19, dere tenkte ondt mot meg, men Herren tenkte det til det gode,
for å gjøre det han nå har gjort, og holde mange mennesker eller holde mange folk i live, altså frelse dem. Så her hadde jo brødrene, de hadde bestemt seg for at han skulle de ta liv av, han som var fars yndling, han som hadde denne flotte kjortlen, og som var dum nok til å fortelle dem om sine store drømmer. De la ham få hat, og de ville få ham drept. Og han havnet jo i fangenskap hos farao. Men det som skjedde med Josef, det gikk inn i Guds plan. Så det var ikke et øyeblikk at Josef var glemt av Herren. Mennesker glemte han, men ikke Herren. Du vet, når han satt i fengsel, så tydet han denne drømmen for munnskjenken, og han kom ut av fangenskapet, men den øverste munnskjenken, som det står om i 1. Mosebok 40, 23, han kom ikke Josef i hu, han glemte han. Og noen ganger så kan det være at du kommer inn i lidelser og i prøvelser som ikke du ser noe mening i. Da er det så sterkt å vite det er en Gud som tenker på deg. Om mennesker skulle glemme deg, og faktisk noen av dine egne også skulle forråde deg, holdt jeg på å si, og skade deg maksimalt, så vil Herren kunne være der og tenker på deg. I Jobbs bok så står det et vers i Jobb 35, 14, også når du sier at du ikke ser han, så ser han nok din sak, og du må vente på han. Legg merke til det, også når du sier du ikke ser han, så ser han nok din sak, og du må vente på han. Står også i en av salmene, mange er den rettferdiges ulykker, og noen de bare stopper der, og får ikke med seg det siste delen av verset. Men Herren frir dem fra de alle. Så du skjønner, det er en Gud som er fullt på høyden, også når det blir vanskelig og når det ser helt håpløst ut. Og det er forskjellen på den rettferdige og den ugudelige. Asaf, han taler om dette i Salme 73, at han hadde en stor anfektelse som holdt på å gjøre at han nesten gikk i grøfta. For han ble harm på Gud. For han så at det gikk de ugudelige så vel. De var friske og velnærte, de manglet ingenting. Og han opplevde han hadde prøvelser på prøvelser. Og han skjønte ikke det her. Han sier, jeg var som et dyr imot deg, Gud. Men så står det, inntil jeg gikk inn i Guds helligdom. Og så så jeg hvordan det går med dem til slutt. Og da slutta Asaf å misunne de ugudelige noe som helst. For han visste at deres undergang, det var det de gikk i møte. Men han for sin del sier, for meg er det godt å holde meg nær til Herren. Han har grepet min høyre hånd, han leder meg ved sitt råd, og deretter tar han meg opp i herlighet. Og han sier, når jeg har deg, så har jeg ikke lyst til noe på jorden. Så i stedet for å bebreide Gud, så innså Asaf at han sto i en mye sterkere og bedre stilling enn alle de som måtte være rike og så tilsynelatende vellykkede i denne verden. Du behøver aldri å misunne mange milliardærene hvis ikke de er frelst. For det står veldig dårlig til med dem. Og det er bare et steg mellom dem og den evige død. Men er du frelst, så kan du mangle både det ene og det andre. Men du har Herren ved din høyre side. Du har hans omsorg over deg på alle kanter. Og han vil lede deg helt til du er hjemme i herligheten. Og Herren var med Josef. Og du vet hvordan det gikk med han. Han ble en velsignelse. Ikke bare for Egypten som kom inn i den hungersnøden, men han ble jo en velsignelse for sine brødre, for sin far, og for hele sin familie, for hele Israel. Og situasjonen så lenge Josef levde, så var den så god for israelittene, inntil det kom noen som glemte Josef.
og som da begynte å skape vanskeligheter igjen. Og da reiste Gud opp Moses og førte dem ut ifra fangenskap, men det gikk 438 år. Og du kan lese om Daniel og den gudfryktigheten som preget han og vennene hans, og som endte med at disse tre, Sadrak, Mesak og Abednego, som de da fikk som nye navn av kongen i Babylon, de ble da kastet i ildovnen. Og så ser kongen til sin forskrekkelse at midt inne i ilden der, så er det ikke bare tre, men det er fire. Og en av dem ser ut som en menneskesønn. Og når de kom opp og ble hentet opp, så viste det seg at det var ikke noe som hadde skjedd galt med dem. Det lukta ikke engang brent av dem. Klærne deres var like fine. Det eneste som brant opp, det var repene de var bundet med. Eller så var de fullt intakt på alle mulige måter. Det er en fjære med, også for oss, når vi kan komme i ildprøvens stunder i dag. Herren, Jesus, er der. Og jeg tror det her er en dyrebar sannhet, at Herren, han tenker på oss for å velsigne oss. Det står i Salme 115, vers 12, Herren kommer oss i hu og velsigner oss. Det er hva Herren tenker på. Det er det han går rundt og har planer om. Det er å velsigne deg og meg. Det er noen som spekulerer på liksom, hva er det Gud er opptatt med, og hva er det Gud tenker på? Jo, han kommer oss i hu og velsigner oss. Og det kommer til å skje nå i den siste tid, i endetiden, så vil Herren på en spesiell måte velsigne sitt folk. Og hva er det han vil gjøre? Han vil blant annet sende ånden sildregn i store skurer, så skare blir frelst. Legg merke til at hva Peter siterer på pinsedag, i de siste dager så kan Herren utøse sin ånd. Og det betyr egentlig øse ut i strie strømmer sin ånd. Og resultatet blir at skare skal bli frelst. Herren vet akkurat hvordan vi er. Det står i Salme 103 at han kommer i hu at vi er støv. Han vet hvordan vi er. Vi bør ikke engang å fortelle ham det. Og jeg er veldig glad for det som står i Hebreerbrevet, det fjerde kapittel. Så står det der om vår øverste prest. Så står det, vi har ikke en øverste prest som ikke kan ha medynk med oss i vår svakhet eller i våre skrøpeligheter, men vi har en som er prøvet i alt på samme måte som vi, men uten synd. Så du skjønner, Jesus, han vet akkurat hvordan du og jeg er. Vi behøver ikke engang å fortelle han det, men det er veldig bra å leve i erkjennelsen av sin svakhet, for da blir det en mulighet for Herren til å komme med sin kraft. Det var jo sånn også med Jesus at han visste på forhånd hvordan disiplene ville forlate ham på Golgata. Men på tross av det så velsignet han dem rikelig. Vet du hva Herren allerede da hadde på gang? Åndens tidligregn. Så når Jesus var på korset, og Jesus så da hvordan sine disipler forlot han alle sammen, så hadde han tanken på, det kommer noe herlig. Når det her er over, så skal himmelen åpne seg over disse redde disipler, og de skal bli fullstendig forvandlet. Så når Jesus da etter 40 dager hadde vist seg for dem, så for han til himmelen, og 10 dager etterpå så kom den hellige ånd. Gud gikk egentlig etter almanakken, for pinse betyr den 50. Det er noen som tror at den hellige ånd kom fordi disiplene hadde vært i 10 dager på øvre salen og bedt. Det er ikke tilfelle. Det var dagen da Gud ville utøse sin ånd. Og det regnet som kom på pinsedag, det var et nådens regn. Og det regnet som kommer i endetiden før menigheten hentes hjem, det er et nådens regn. Det er sånn at vi mennesker har til alle tider vært skrøpelige kar.
Men det har Gud tatt i betraktning. Vet du hvorfor Gud blant annet har utvalgt meg? For jeg var skrøpelig nok. Ja. Det er overhovedet ikke noe av kvaliteter menneskelig sett som er bakgrunnen, men det er heller det motsatte. Og det kan du lese om. Og jeg tenker spesielt på 2. Korinterbrev, det 12. kapittel, hvor Paulus taler om det her. Hvordan Gud bruker skrøpelige mennesker som er avhengige av hans nåde. For du skjønner, ydmyk, det er noen som tror at ydmyk, det betyr å gå rundt og bare snakke stygt og dårlig om seg selv, og se ned på seg selv og si at jeg er ingenting, og jeg har ingenting, og jeg kan ingenting. Og så er det, ja, for jeg er så ydmyk, jeg, og jeg er stolt av det. Men du skjønner, saken er den, at hva er ydmykhet? Det er å være avhengig. Det er å være avhengig av Gud. Det er ydmykhet. Det å være hovmodig, det er å være uavhengig. Det er å greie seg selv. Den dagen jeg kommer på møte og tenker, dette her, det kan jeg. Dette her skal jeg greie. Du skjønner, det her har jeg holdt på med nå i desember måned, blir det 50 år. Så dette vet jeg, nei, nei. Like avhengig i dag som jeg har vært noen gang. Og de avhengige, nådeavhengige, de får nåde. Gud gir den ydmyke nåde. Men de stolte står han imot. De må greie seg på egen hånd. I 2. Korinterbrev 12. kapittel, vers 9. Han svarte, min nåde er nok for deg, for kraften fullendes i svakhet. Derfor vil jeg helst rose meg av min svakhet, for at Kristi kraft kan bo i meg. Og jeg er for Kristi skyld ved godt mot når jeg er svak, blir mishandlet, er i nød, forfølgelser og vanskeligheter. For når jeg er svak, da er jeg sterk. Du skjønner, det er et paradoks. Og forklaringen på det er dette ordet med fire bokstaver, nåde. Det er forklaringen. For vår svakhet og Guds kraft blir en perfekt match, og det er nåde. Så hvis du kjenner deg svak som kristen, så er ikke det noe hinder for velsignelse, men du må være ærlig. Og du må gjøre deg avhengig av Herren, og så må du tro at han vil velsigne deg. For den som kommer fram for Gud må tro at han er til, og at han lønner dem som søker han. Og jeg kan si det, er det noen som har vært tro i alle disse år når det gjelder meg? Når jeg har søkt han, så er det Herren. Den hellige ånd har alltid stilt opp. Å ja. Og det gjør han også i kveld. Herren tenker på deg for å velsigne deg og dine. Det er et navn på Gud hvor han, i vår oversettelse står det Herren allhers Gud eller Herren herskarenes Gud, El Shaddai. Det betyr den Gud som er nok eller mer enn nok. Kan også bety den Gud som har mer på lager. Du vet, av og til så er det noen ganger at du har gjort et eller annet, forberedt et eller annet, du vil overraske noen. Henne, jeg gjør det med Sigrun. Sier ikke på forhånd. Jeg har noe på lur. Og det som da skjer er gjerne at du har et lurt smil. Og noen tenker, sånn er jo ikke Gud. Jo, jo, sånn er han. Sånn er han. Vet du et av de fineste antrekkene Gud har? Det er spanderbuksene. Han har de på seg stadig. Og han har ting på lager, for det er det ellers av deg betyr. Den som har mer på lager. Og jeg tenker på hva, nå har jeg lest Jeremia, det er nesten litt prøvsomt, for det er så mye dom og gru også, og ganske lange kapitler. Men jeg tenker på hva som kom til han når han var der i fangenskap. Så kommer Gud til han i Jeremia 33, og så sier han, jeg er Herren allhers Gud, skal noe være for vanskelig for meg? Rop til meg, og jeg vil svare deg, og jeg vil forkynne deg store og ufattelige ting som du ikke kjenner til. Sånn er han. Sånn er han. Han har noe stort og underfullt på lager. Og jeg er veldig glad for at Gud har fortalt tydelig og klart også i denne samme profeten Jeremia om hvilke tanker han har. For han sier i Jeremia 29:11, «Jeg vet de tanker jeg har om dere, sier Herren. Ikke tanker til ulykke, fredstanker, for å gi dere framtid og håp.»
Det hva Herren tenker for deg og meg nå i de siste dager. Og du vet, på korset så hang den røve ved Jesus side, og han sa til Jesus, tenk på meg når du kommer i ditt rike. Han ba om en tanke, hva fikk han? Et paradis. I dag skal du være med meg i paradis. Jeg tror jeg kan si det at jeg tenker på dere. Jeg tenker på dere. Og hva det jeg da tenker, og hva det jeg ber om? Jeg tenker fredstanker, ikke ulykkestanker, men at du skal ha framtid og håp. Og de tankene har jeg om hver eneste en av dere. Det som Johannes skriver til sin venn Gaius, min kjære, først og fremst ønsker jeg at du får ha det godt og være frisk og ha det like godt åndelig. Det som vi kan kalle for Herrens trippel. Åndelig godt, legemlig sunt og materielt dekket alle behov som du gjerne vil være med å gi. Det var de tankene Johannes hadde for sin venn Gaius, og som Gud har for meg og for deg, og som jeg også har for deg. Du vet, noen ganger så sier vi, vet du, nå er det faktisk lenge siden jeg har hikka. Men du vet at da pleier vi å si det at når du hikker, noen tenker på meg. Saken er den, jeg skulle egentlig ha hikka hele tiden. For det at det er en Gud der oppe i det høye som tenker på meg. Han tenkte på meg i kveld. Han tenkte på at jeg skulle ha noe godt ifra ham å gi til dere som kom hit. Og jeg vet også, når jeg går hjem, så vil Herren tenke på meg. Han tenker på meg når jeg legger meg til å sove. Han tenker på meg under natten. Han tenker på meg i morgen tidlig. Og hvis jeg ikke skulle våkne, så våkner jeg i hans nærhet. Du skjønner, det å ha en Gud som tenker på deg, det sterkt det. Hva et menneske at du kommer han i hu? Priser deg, far. Jeg lover deg. For at det ikke sånn at du har trukket deg tilbake fra universet og fra jorden, og så har du overlatt menneskene til deg selv. Men jeg priser deg, for det en fader som våker over menneskene, over små og store. Og du gjør det hele tiden. Og jeg takker deg for at du sitter der, du som har makten, du som har kontrollen, du som kan få ting til å snu i et øyeblikk. Også når vi synes at nå ble det mye prøvelser, nå ble det mye vanskeligheter, hvordan skal det herre gå? Takk for at du som var med og gjorde at Abraham ble oppreist som en forbeder. Og du reddet Lot ifra å gå under der i Sodoma Gomorras dom. Du vil også redde våre kjære, også de av dem som har kommet så nære verden, at de er i absolutt livsfare. Men vi kan gå i forbønn for dem. Og du hører bønn. Priser deg, for vi har de samme løfter som Abraham. Vi Abrahams ett, arvinger etter løftet. Og det som Abraham fikk oppleve av velsignelse, det hadde med deg å gjøre, Jesus. Og derfor vi i deg delaktig i Abrahams velsignelse. Og det innebærer at våre kjære skal bli frelst. Det innebærer at vi skal være med å redde mennesker fra dom og undergang. Og jeg priser deg for du som var med Josef. Du som førte han igjennom alle trengslene og gjorde at det ble til velsignelse. For de som hadde forkastet han, og som ønsket han dø, du gjorde det så det ble frelse for dem. Priser deg, Jesus. Takk for at du sier til noen i kveld, du skal vite at jeg tenker mye på deg. Og det de tankene du har, fredstanker, ikke ulykkestanker, men for å gi oss framtid og håp. Priser deg, lover deg og ærer deg for det. Og jeg ber at du, Hellige Ånd, du vet akkurat hvordan den enkelte som her i kveld har det. Du vet akkurat hvor det gjør vondt. Du vet akkurat hvor problemet er. Og så ærer jeg deg, for du vet også akkurat hva løsningen er. Det svar underveis.
englene kommer med bud. Og jeg takker deg, Herre, for at nå det tid for at ikke bare vi skal få høre om at det kommer noen velsignelser, men vi skal få oppleve det. Vi skal ikke bare få melding i posten at det en pakke som kommet, men vi skal få oppleve at det kommer, de kommer på døra med pakka. Vi priser og ærer og lover deg for det. Takker deg for den himmelske bringtjenesten som fungerer suverent. Og jeg priser deg, Herre, for at vi ikke bare skal tenke på at nå blir det snart jul og det blir julegaver, men du kan glede dine barn med gode gaver, også i adventstiden. Jeg priser deg for det. Priser deg for det. Du har med på lager. Jeg takker deg for det. Ærer deg for det. Og jeg ber deg, Herre, for de som spesielt har nød for sine kjære, og som ser med uro på situasjonen i verden, så takker jeg deg for vi har en Gud som hører bønnen, som har et øye, som til og med vokter spurven. Derfor så er ikke de forlatt disse små fuglene som nå ute på fluglebrett hos meg, og hvor mye mer vi, skulle ikke vi ha din omsorg hver eneste dag, priser deg, lover deg i Jesu navn. Amen. Jeg har talt til deg, sier Herren, for å bare fortelle deg det som du burde vite, du som kjenner mitt ord, hvor jeg har gitt deg så utallige forsikringer om at jeg vet hvem du er, jeg vet hva du heter, jeg vet hvor du bor, ja, til og med dine hodehår vet jeg antallet på. Og skulle ikke jeg da vite om dine problemer, dine kamper, og det som også djevelen prøver å skade deg med, skulle ikke jeg kjenne det, sier Herren. Jeg vet det, og jeg har også svar underveis til deg. Det er ikke vanskelig for deg å tenke på de som du elsker. De er stadig i dine tanker, fordi de er i ditt hjerte. Og slik er det med meg, sier Gud. Jeg har en sånn kjærlighet til deg. Derfor er du i mine tanker. Og jeg vet hva jeg tenker om deg, og hvilke tanker og hvilke planer jeg har for deg. Det er for å gi deg framtid og gi deg håp. Det er for at du skal oppleve min fred midt i alt det som er omkring deg. Så skal du få oppleve at du er som i et øye i stormen hvor det helt stille. Det stormer omkring deg, men jeg omslutter deg med en guddommelig fred. Det er en udelt oppmerksomhet i himlen om min menighet i denne tid. Mine øyne, sier Gud, er på min menighet. Jeg er der ved nådens trone og ber for min menighet. Jeg er hode. Jeg er den som har seiret over djevelen og alle onde makter. Og jeg har sagt om min menighet at dødsrikets porter skal ikke få makt over den. Jeg er den som skal føre mitt folk i denne siste tid, ifra herlighet og til herlighet, ifra seier og til seier. Og når ondskapen velter fram og de onde ånder øses ut over verdens barn, så vil jeg, se Herren, øse min hellige ånds kraft og liv og salvelse og kjærlighet over min menighet. Jeg vil smykke min brud. Jeg vil gjøre min brud klar for bryllupet, og jeg vil at du skal få være i full aktivitet med å vinne mennesker for mitt rike, ha ditt blikk
på det som jeg har sagt i mitt ord, så skal du få oppleve at det er lys over deg i en mørk tid, og du kan være blant dem som retter deg opp og løfter ditt hode, for du vet din forløsning stunder til. Du skal få oppleve at min nåde er nok for deg. Og du, av og til så kommer du til meg med bønner som jeg ikke hører. Du skulle ønske du var så annerledes og sterkere og hadde mer ressurser på det menneskelige området. Jeg hører ikke din bønn. Jeg har noe for deg som er bedre. Jeg har min nåde. Jeg vil aldri gjøre det sånn at du føler nå kan du greie det på egen hånd. Men så lenge du er avhengig av meg, så skal du få oppleve min nåde er nok for deg. Og du skal få se at min kraft, den kan bli fullkommen når den blir matchet med din svakhet og din skrøpelighet. Jeg har aldri holdt velsignelse tilbake fra de svake, fra de som føler seg fattige i ånden. Jeg har sagt, salige er de, for himmelens rike er deres. Jeg har aldri sagt at de som hungrer og tørster etter rettferdighet skal gå der og ikke få noe, men jeg har sagt, salige er de, for de skal mettes. Og de ydmyge i denne tid, som tror meg, skal få oppleve store og underfulle, ufattelige ting vil jeg gjøre, sier Herren. Amen. Amen.